kommer på kino. Lurer du noen ganger på hvorfor du føler deg slik du gjør? Vel, bli kjent med følelsene dine. Når ting går feil, er sinne alltid der. Dette er sinne. Han sørger for at verden vet at sinne har kontroll. Men det du virkelig må se opp for, er når han mister kontrollen. Bli kjent med alle dine følelser i Disney Pixars Innsiden ut på kino fra 21. august.